Hei, Mitter. Ja, ja, kom igjen. Ja, fem. Fem! Give me five. Ja, jeg er full. Av søt musikk er det sikkert, men jeg kan ikke noen sang som er sånn. Jeg er full av søt musikk. Ja. Det må jo være det. Hvis du finner på en melodi. Ja, en norsk klassiker som er spilt inn to ganger. Er det en god gammel Ole Pøvslått? Ja, som er spilt inn etterpå av... Av gutta fra Kråkerøy, vet du. CC Cowboys? Ja, ja. Er du fra Fredrikstein? Ja. Nei, nå kommer jeg og tar deg. Ja, ja, nå kommer jeg og tar deg. Nei, ikke gjør det da. Hæ? Jo, ja. Det kommer en som er mye større. Hør. Er det, ja? Hør. Noe svart har lagt sin hånd på din kropp, og han synger for deg. Se. Jeg er full av søt musikk, og mitt grønne blikk er tent for deg, spent for deg. Nå kommer jeg og tar deg!